Genesis 9 fra 4. Men åren tar løttes nyer, åren det følt sankar altså. Omringa av mennene ur steginen, enn ta mennene ur Sotomo, huset omkring, bæge gamler og unger. Alt følge fra hverjun herashotne. Og tar kalla av Lot, og søtte vi han, hver mennene som kom inn til tøyn hesa natt. Før tar ut et okkon, at vid med å kjenne tøyr. Men, vil du kjenne menn? Og Lot før ut vid dittnar til tørra og let atter horena etter seg, og sier, jeg bier tikkun brøver, gjer ikkje så vondlige, do not so wickedly, gjer ikkje så ønskapsfullt. Så nu, jeg har tver døtter, som har ikkje kjent mann, lete meg jeg bier tikkun før at her ut et tikkun, og gjer tid vid her som godt i egen tikkara. Øynans heson månen gjer i ønske, til at tessvegna kom og tar under skuggan av tætjemoinen. Og tar søtt og statt tilbakar, og tar søtt og atter heson øyne felagen kom inn at utesita, og han vil endelig være en daumare. Nu vil jeg vidfæra verre vidt her enn vidt tøymon, og tar strongt og saran på mannen enn ta Lot, og kom nær er brauta horena. Hetta et voldligt pakk. Herligt pakk. Men mennene kordu fram sina hånd, og tog av Lot inn i huset til søyn, og låka og fyr horena. Og tar slå mennene som var vid dittnar av husen, vi blindløyga. Ønklaner, tvøyr, slå mennene som kom og som var vid dittnar, vi blindløyga. Ta slå point vid dittnar, ta slå der vi blindløyga. Hesar dittnar jo bøylatliga tala dittnar inn i himmelrujje. Ja. Spenner du Sodom og megin i fyrjun, så vil du slige med blindløyga i hessen døven. Men du kommet inn inn i huset, lukka som inn i ørskjena, stendur du sannløygans megin og spenner sannløygans megin, så vil du verande suttjande, og du vil hala over ut ur Sodom og Gomorra, og du vil bjarga over tøye god kjemmer at øya Sodom og Gomorra. Vi blindlaga bæg småar staurar så at har møttu seg at finne horena. Og mennene skjøtte vi Lot, heverst du her nekran omframt, verson og sinertunnar og døtertunnar, og hvert som helst ut du heverst du stegin før teg ut ur hessen plossen. Til jeg vilja øye hetta stegi. Nu sier jeg hva tar kommer å gjøre. Nu har jeg se syndene. Herren sendte der nyer. Jeg vet om det var så ringt som Herren har hørst. Råpe av Sodom og Gomorra var kommet opp framfor Herren. Han har hørst det. Han sier, jeg vil fære nyer nu. Jeg vet om det så. Og så kommer tvar øngler. Ønglerne sender i Herrens sted. Til Herren god. Sender øngler for seg. Mengan. Og tar finna det som Herren vil se. Og nu sier jeg der, nu vil jeg ut øya steg. Jeg prekvise tingene fyrir der. Jeg prekvise tingene som jeg tås om fyrir der. Til vi vilja øya hetta steg, av til jeg råpi av tøymen vakse mykje framme fyrir anledd i Herren, sier hva stendet det. Og Herren har sendt okkon at øya til hvert steg, the place, plosset, steg. Herren har sendt okkon at øya til. Så ønglar hava makt, myndeløyga, mått til at øya, destroy. Og Lot fører ut og tala i visuna versiner, som gifter seg ved døtren hans og sier opp, slipper dere ut ur sin plasse, til at Herren vil øye hendas sted. Men han tøktist som øyn som spotta i for versonen sønnen.
tar skilt du ikke. Tar var 8 vid stegen, tar hadde Sodom og andan og især. Tar var ikke sodomitter, tar hadde gift seg ved døden hans her. Men tar var pura blinda eier. Tar var ikke innanfyr, tar var utanfyr. Tar var blinda eier. Som Romarbrevet 8 snakkar om, tar hadde en myrstjajan hoa. Myrstjajan hoa. Tar var langt komner her til. Fyrsta stig i sin frafallen i Romarbrevet 8. Her fløy stig. Det enda vi at det stender at de er å være til deg, og Herren dreper deg. Herren dreper deg. Dreper drar lika, men det er ferdig helvete, sier Judas brev, det er ferdig døysene jeg leser. En fyr. Ja. Og ta i morgenen røstest, ta skund av ønglander under lott, sier det, røyste, tek konutøyna og døtertøyna tver, som er her, at ikkje to veri opptardur og misgjer stegarins. At ikkje to veri opptardur, consumed, og misgjer in the iniquity of the city. Og misgjer stegarins. Misgjer stegarins. Herren ødde steginar Sodom og Gomorra, fire sodomi, det som tid nu så slumsliga, grønnslumsliga, kalla homoseksualitet. Ja. Og pumpa det kvønte, og jøkken hadde her, ding-dong, varspurtjatkon. Ding-dong, ding-dong. Jeg så at One Leidstan Hansen hever tegnet seg som hever subscribet seg til min kanal. Hallo, One Hansen, vend om til klotte. Jeg var ikke to arbeid fire. Og jeg var ikke hva bodje Agnar arbeid fire. Det er at djevel sett opp, det er at djevel renda pakk. Og medan han drala i lødde mennene halde på hånd hans herra, og på hånden av konen hans herra, og på hånden av døten hans herra tvoim. Herren verande miskunnar fotler et hånden, og tar førte han ut, og sette han utanfyr stegen. Jeg tar som kringvarp i arbeid fire, til å sodomisera førjar. Tog forbanne i kringvarp i høgt og høylagt. I forbanne kringvarp. Og bisp, hvis han ikke får vende om og standa rødt om øyen, han er blindavur, han er et helvetes baden. Jeg signer han ikke. Jeg signer han ikke. Jeg sier ikke god være under nøyur. Han får blindavur. Han arbeider for Satan i Jesu navnet. Jeg til å forbanne helvetes baden. Forbannar å være han så. Vers 16. Og til bare å ta at du kors deg ut om at han sier, kom her undan fyrir tutt liv. Escape for thy life. Kom her undan fyrir tutt liv. Hikk ikkje at rom til, og jeg heldur stedje til og öllum slattanon. Kom her undan til fjallsins. At ikkje to veri opptardur. Og Lot sier vi tar, ikkje så, herre min. Slapp han og jeg og lukka som, han orska ikkje. Så ikke nu, tænare tog hever funnet nøy og aksjon tog og tog hever gjørst ståra tunna miskun, som tog hever sunt ifyrir, mer og jeg frelsa mitt liv. Og jeg kan ikkje komme meg undan til fjallsins, at ikkje akkurst ilt tætje meg, og jeg dodje. Han blir så løyve for et eller annet sted, så fer han her til. Han fer løyve til det. Så stender vers 23. Saulen var risen oppa hjørna ta i Lot for inn i såar. Ta regna i Herren om han iver. Herren? Det sier Bibelen. Ta regna i Herren. Herren avgjørte det. Herren sa at en rattvisa familie. Det var faktisk til at Abraham hei bygd for Lot. Lot var ikke så rattviser. Men godt nok, Judas brev, eller sånn Peters brev, sier til at
Här som rättvisa med Lot, ja. Han nöjdest i sin sal fra dag til dags utar lovlösa gärna som det gör du här. Okej, så han är väl rättvisor. Guds ord säger det, så är han väl det. Ta regna i Herren om man är Sodom och om man är Gomorra, svavel och eld fra Herren ut ur himlen. Herren stordjas när. Han sände det att häv av meteoritten akkurat, det skulle räcka på en här. Så rakte det där. Herren stordjas när. Det gör han. Han hällde det i att och slånt som han vill, och han släpper det läst ta han vill. Han får kontroll. Ja. Och ta Herren för att räkna att han har borstrykningsna, ta Herren för att räkna om man är vid färger, det varst. Jag må så först stå in och räcka kringvarpe. Man står in nummer 2 räcka bispager. Man står in nummer 3 räcka huset tja Kauhein i Morstensen. Man står in nummer 4 räcka huset tja fyrvänd lagman i Sore. Kvart som ordla men. Det är devils impregnera i tvärströjakt. Fullständiga. Devilrent, devilfyllt, fotluligt, fotlufänan, fotlusatan. Vad är det? Blinda i formyrstja i. Och han kollrend i hessa steginar och allan slattan och allar uppbyggvanar av stävnen och det som vaks på länderna. Men hans äkta kona hukte tillbaka fra för i attan han och hon gjordes en saltstölpa. Kona Lot hon hukte atteretter, hon tråa i stegin. Typiskt konefolk. Og Abraham får upp orle om morgenen til stegi her han stod framfor herren. Og han løyte møte Sodom og Gomorra, og møte ødlen landet slattarins og skåei, og så i røykeren av landen får upp, som røykeren ur øynen braslo ovne, like the smoke out of a furnace. Eller like the smoke of a furnace. Furnace til en braslo ovner. Ja. Og det bare å ta i god ødde steger slattarins at god myntes til Abrahams og sende Lot ut ur mye kollredningen. Han myntes til Abrahams, han myntes bønner som Abraham er bi. Abraham ber for Lot. Sånne sine søgnen. Ta han kollredende stegene og i hver en Lot boe. Nå vet jeg det kvoi Herren ødde Sodom og Gomorra. Det er ikke for avblusskapen til falskene. Det har vi mange har folk sagt. Det har vært så avblui. Nå, det kan ikke være for sodomi. Det kan ikke være vegna tåra kinslig orientering. Det er en smøyt kinslig orientering. Det er en smøyt jeg øyder at være homoseksueller. Det er en smøyt så. Hadde det nøyt påfunnet. Det har vi sagt. Ikke eldre enn 130 år. Men fra tog jeg herren øyde Sodomo inntil 1830 dette Sodomo synden. Og det som gjør det at det er sodomitter og i ødelen tungomalen. Til Bibelen har alltid vært til, så ta. Så Moses skriver i første Mosebok år 1600 for Krist. Og en til østene så har funnits folk av jøren som har kallat slik folk for sodomitter. Og de er fallen ut i sodomusyndene. De er ikke under herrens tokka. Alt øyles ikke. Nu får jeg lese atter en av fyr, 17 Petrus brev, kapittel 2. Fra vers 4. Til at god ord ikke ønglen som synd av, men kasta i tar nyer til helvedes, og gav tar iver inn i myskurs kjetur, at vera gøymtar fram at døme, og ordi ikkje hinnom fotna høyme, men frelste Noa, han tar nu om Noa flau, frelste Noa hin 8. person, og en rattvisus boara, førande inn flauna om han iver høym hinna av gode leo,
og brøytande stægir Sodom og Gomorra iver og i øsku. Ja. Avdømde tar vi en kvølving. Gerande tar til et fyredømme. Taimon som atana skulle liva avgodliga. God gjør det et eksempel ur Sodom og Gomorra. Og til å være fire sodomi til det å sette. Særst man skal legge Guds år skjermen. Hatt oit. Men nå får jeg fram til Judasarbrev, som langt fløy for det har gjort i serien her. Det er bare det folk er så dum. Man må vise dem da, tror jeg fyra ferier. Ikke sier hver inn. Judasarbrev, vers 1. Han tar seg atter her om anglanarøysene, og så om falskje. Og tar, altså, anglanar som fotlo. Og tar anglanar som helt ikke sina første støv, men ivergav sin egna bostad, hever han gøymt og i avutverande kjeton under myskere, framme at dømins minkladags, hatt av vers 6, nu som vers 6, enn ta som, just som kan man säga, enn ta som Sodom og Gomorra, og steginer og kring tøyr av loikan hot, djevande seg sjálvar iver til siløysis. Vi vet hva tøvn han slår an her, vi vet hva siløys er. Det er tjenslig sint. Så sier han videre, og færande etter fremmande kjøte, så også han hva betyr det. Og King James stender, and going after strange flesh. Strange flesh til likam, til kroppur, flesh, kjøt, kroppur. Strange flesh, til nekka som øver, nekka som du ikke øyre gjerra. Det naturlige er at en vaksen mævur som 18 til 21 år, han finner seg en kone og til blå gift, og så det 20. Så det bød. Mævuren hev sa at djeva, og konan hever et mævurløyf, og ta i henne sammen, så kommer avkom. Og det er det som er tingene til, og anna. Og det er det som er ikke strange, det er ikke fremmed, ikke øvet, ikke underligt. Men det som er underligt, det er alt som bryter fra tog, med over manne, med over djævre, vaksen folk som kidnappar bøtten, det gjør det enn ta. Hver er kongur i fargen, så mister det høtte. Hver er den øyneste badnamisbrukar i fargen, har mistet høtte i morgen. Det er steg under lengre rettjo. Og det er mist høtte, og det er blekka i blaman. Nøylest. Det kan du si hva du vil om. Og færande etter fremmande kjøte, er du setter fram til å fyredømme. Han sier det her. Setter fram til å fyredømme. Løyande refsedømmen av evion elde. Evion elde. De brente opp her. Ta i svavel kom ut ur himmelen. Ta likan brente opp, men de brenner enn. Her er sånn evig eldren. Så du, nu spyr jeg, hva er det sånn evig eldren? Ja, men så spyr jeg Guds år. Vi får ikke spyr jeg griska mytologi, nekka som helst. Ikke. Eller teolog nos høyt, teolog nos høyt av røyseminæren i København. Ikke øyn. Theodorus nos høyt, han var ikke spurt retter. Han var ikke spurt retter. Og heldur helvetes Jekvann Frøyriksson. Tog helvetes vikarprofeter Jekvann Frøyriksson. Helvetes vikarprofeter. Helvetes vikarprofeter. Markus Nuccio. Svekkur, ja. Passelig svekkur. Ta det passe plass. Nå ikke gjør svekkur ta det passe plass. Hvis det er et svagt ansikt om det er sint. Og det er blindløyga. Og det blir bare mer og mer herda og det er sint. Markus Nuccio fra 34. Og om han tog en volde til møgnboa, skjer han av. Det er bedre så at her er gang inn til lufs vannfører enn
havande tvær hendur at færa inn i helvete, inn i elden som aldri skal være sløkter. Hesten eldren som aldri blir sløkter, avutverande eldur til inni i helvete. Herra bispor. Her fest to hvis du ikke vender om. Det kan du bare fortelle deg. Og i tåtånen i fargen spenner to helvetesve. Ja, du helvetesvigar profeter. Du fest i helvete. Du ikke Jesus Kristi bispor, lataner, eller nekka som helst. Kan du bare fortelle deg. Du kan bare fortelle deg om fargen. Jeg skoit jo det. Her ormur tåra døyr ikke, og eldren vil ikke slakter. Anki sakramenti kan bjerga der, ta i til hjertet i møte gode, og det det. 45. Om fautor tun volde ter moinboa, skjer han av. Det betre at her genga haltur inn til lufs, enn hevande tvær føtur at vera kastavur inn i helvete, inn i elden som aldri skal vera sløktur. Hvor kastar folk inn i helvete? Det ikke god. Han kastar begge fallnar ønglar inn her, og mennesker. Her ormur tåra døyr ikke og eldre vil ikke sløktur. Låt oss nu fra til Matteus 25. Så sier folk, det er ikke for bøten. Sjønvarp er ikke for bøten. Badnagerane er ikke for bøten. Badnagerane er ikke for bøten. Hette er akkurat for bøten. Hette er for bøten, hette er for unglingar, hette er for vaksen, hette er for ødel. Hette er sannløsene, sier det kun. Matteus 25. Ja. Fra vers 41. Hette det som Herren Jesus skal si av i gøydabukkaner, som ikke seier, som ikke seier hansara frelste folk. Gøydabukkaner, det er patsi på kringvarpen, det er bispor, og 50% av presten, 70% av presten. Folk er ikke sånn fargen det, må hun fære tvei. Må hun fære tvei. Større pastoren hører til Satan i det. Så det tror ikke Guds åre, men det tror alle som Satan sier, og gjør så et kringvarp. Dinke-dangvarp. KVF stender annars fyrir kinsvilligar stående farja. Matteus 25, Ta skal han sige òsne vi tar vi hina vinstre hånd, fære borste fra mer, banna vår tid. Fære borste fra mer, banna i to, Jekvann Fryriksson, banna i to, Theodor Nossøt, banna i to. Presten Lampa, han glappet av navnet, han ljøt av navnet mer akkurat nu. Inn i evet verandi eld, fyrbygven til djevelen og englar hansara. Sånn eldren helvete. Kjærstu, han kastar, til det som stendet til Judas og Sønna Peter, han kastar englarna nyer her fyrst, og så tar han dømer, ta for færre folk nyer her òsne. Avus, kvarje, det som genga brøya vei. Tannveveren fører til, jeg kan føre han til, Matteus 6, 13-14. Gengi tid inn med trånga postre, til jeg vutter postre og brøyer veveren, som løyer til undergengs, og mångt ta vere som genga innom tea. Undergengs. Flætan, helvete. Vutter postre og brøyer veveren som løyer til undergengs. Ta genga brøya vei.
Jeg halde meg til smela vet, thank you very much. Og mångt av er som geng innom til. Til at trångt er post rum ja over i veveren som løy til lufs, og få av er som finner han. Ja. Hikk. Ja. Nå finner vi ikke det som løy etter. Det er vi skulle ikke øttast de som drepa likam og at han har ikke som de kunne gjøre. Men vi skulle øttast han som hever mått etter at han hever etter at han hever dribbet likam hever mått til at kast til at øya bæg likam og sval og i helvete. Jeg var kvi Uni L. Hansen subscriber til min kanal. Det er ikke at han er interessert av sannløkene. Nei. Det er at han vil fiske etter omkring spotta vi. Han vil fiske etter søvun til å pumpe jøkna til kringverp til seg. Og ikke annet. Devils impregnerer vår med vår. Allerhelst gongret av patje i kyrkjo. Så mener svartal og gjør en klotten. Til noshøtt. Du skal nok genge kyrkjo her. Men altså kyrkjene det er satans kyrkjer. Det var god der er. Ta i Jesus kommer atter, så sitter 88% av kyrkjefolk til dette. Og de 2-5% som vil rikt opp, det er frelst misjonshusen. Til en misjonsviko. Gjørs vel. Amen.